Da skal vi løpe en øvelse som heter Magic Square. Og veldig enkelt så er det at vi skal løpe til skjegler. Så her er det satt ut 3x3 med skjegler. Det vi skal gjøre, det er at vi skal starte i midten. Så skal vi orientere oss til de forskjellige skjeglene. Så holder vi kartet mot nord. Og så ser vi hvilken vei går første strekket. Og da løper vi akkurat den samme retningen som første strekket går, men til den nærmeste posten. Så uansett hvor lange strekket er, så skal vi løpe til den første posten vi finner i riktig retning. Tilsammen så er det 22 poster vi skal til. Det vil si at vi skal innom noen av de samme flere ganger. Og hvis vi gjør alt riktig, så skal vi både starte i midten, og vi skal slutte i midten. Man kan selv bestemme hvilken retning nord er. Et tips kan være å kjøre en fellesstart, der fire personer starter samtidig med hver sin retning som definert nord. Øvelsen kan kjøres både individuelt og som fellesstart. Man kan også lage finaler og ulike heat for å lage en konkurranseform ut av det.